Ja. Jeg må jo takke for tilliten. Det er jo ingen selvfølge det å stå frem og forkynne Guds ord. Og takke for sangen også. Bibelen er en kraftkilde her. Det er godt vi kan ha tillit til det, og vi ble jo minnet om innledningsvis da den hellige ånd kom. Da startet en helt spesiell tid. Menighetens tid. Og nå lever vi ved avslutningen av menighetens tid. Da Jesus snart skal hente sitt legeme. Efeserbrevet 5 sier at han er sitt legemes frelser. Halleluja. Og det var dette legemet som ble ved ånden døpt på pinsefestens dag. Det står at vi ble alle døpt med en ånd til å være ett legeme. Og jeg synes det er så stort å tenke på det at Kristus, den herliggjorte som kom da til himmelen, og fikk av sin far den hellige ånd som det var gitt løft om, og utgydde den. Han er nå i himmelen og taler din sak og min sak. Vi som tror har en talsmann hos Faderen. Men så er vi hans legeme og hans lemmer på jord. Og vi skal fortelle verden om han. Så det er et veldig privilegium å få tilhøre brudeskaren. Tenk det. Det er stort. Og når Torkel var fremme her og vitnet, så før jeg skal lese det som jeg har blitt minnet om å si noe om, så er det noe fra Matteus 13 som jeg tenkte på når Torkel sto her. Dette med at vi er veldig på en måte, samtidig som vi ikke er noe spesielt i oss selv, så er vi på samme tid noe voldsomt. Fordi at vi har blitt gjenfødt. Vi har blitt født på ny. Vi er født to ganger. Halleluja. Og har løft om at vi skal bare dø en gang. Ja. Jeg tenkte jeg skulle si litt om død, for død, Bibelen taler om tre forskjellige typer død. Men, og mange ganger så tenker vi død, det er liksom så trist og mørkt. Men du vet, vi gikk over fra døden til livet. Og ble nye skapninger i Kristus. Bare kom inn. Fint. Halleluja. Men før vi sier litt om akkurat den siden i Guds ord som er så rik og inspirerende og bli gjort oppmerksom på, det er kanskje ikke så oppbyggende, men det er opplysende. Og vi trenger å bli opplyst i Guds ord, slik at vi kjenner de forskjellige ting. Men her i Matteus 13 så har du forskjellige lignelser av Jesus. Og i denne lignelsen som jeg skal lese nå, så er det en lignelse om menigheten. Og der står det i vers 45. Atter er himmelenes rike, lik en kjøpmann, som søkte etter vakre perler. Da han så fant en meget verdifull perle, gikk han bort og solgte alt det han eide og kjøpte den. Så kjøpmannen her i disse lignelsene, det er Jesus. Og perlen, det er oss. Perlen, det er oss. Og hvis du prøver å undersøke hvordan en perle ble til, så ser du også hvorfor Jesus valgte dette bildet på oss, som er blitt kjøpt med en uendelig pris. Denne kjøpmannen som du kan lese i lignelsen her i Jesus, han solgte alt han hadde. Han forlot himmelens herlighet. Han ga avkall på å være i Guds skikkelse og tok en tjenerskikkelse på seg og gikk så dypt og så lavt som ingen andre har gått. Han gikk til Golgata og døde til fastsatt tid. Og da kjøpte han denne perlen. Og perlens grunnverdi, hvis du undersøker en perle, en ekte perle, det er støv. Og det er fint Bibelen sier at han kommer i hu at vi er støv. Det som skjer med den perlingen kommer jo til av en perlemusling. Og det hender at det kommer et støvkorn og fester seg på perlemuslingens slimhinne, og det oppstår en betennelse som utløses noe som heter perlemor, som kapsler støvkornet inne. Og nå da denne perlen er formet, så kommer dykkeren som går ned i havdypet, og så tar han denne muslingen, og så må muslingen gi sitt liv, og så får den lille perlen seg dagens lys. Og for å illustrere dette, så hørte jeg en gang en fin, om det er en tilfelle eller ikke,
Det kan godt være der tilfelle. Det var en som drev et diamantsliperi nede i, var det i Polen, nei, i Holland var det visst. Og hadde omvisning på diamantsliperi og viste folk alt det edle steiner og diamanter og flotte ting. Men så kom han til et glasskap på veggen. Og i det glasskapet lå det en liten perle. Og alltid når han kom dit så ble han litt sånn andektig og sto der litt stille og så. Så sier han til de som hadde omvisning at denne perlen er det mest kostbare i hele dette diamantsliperiet. Nei, det tenkte de. Det kan jo aldri stemme. I forhold til de flotte, svære diamantene og greier, så kan jo ikke den perlen være mer verd enn de. Og så sier han følgende. Og det er det som er en fin illustrasjon til dette og gir oss en større forståelse av denne lignelsen. Han sier det skjedde at min sønn som var dykker, han gikk ned på havdypet og dykket etter kostelige perler. Men så stoppet lufttilførselen til dykkeklokka opp, og han omkom der på havdypet. Og når de fikk han opp, så hadde han denne perlen i sin hånd. Derfor er den så dyrebar for meg. Du, på Golgata, det midterste treet, så stoppet lufttilførselen opp ifra den evige verden. Når Jesus sa, min Gud, hvorfor har du forlatt meg? Og da kjøpte han denne perlen, som er du og meg. Han kommer i huet at vi er støv, men vi er dyrkjøpt. Vi er en perle i hans rike. Så det er godt. Og du vet, før vi ble frelst, når vi ble frelst, så ble vi født på ny. Vi ble født ovenfra. Bibelen sier at alle dem som tok imot han, de ga han rett til å bli Guds barn, de som tror på hans navn, og de er født ikke av blod, ikke av kjødsvilje, ikke av mannsvilje, men av Gud. Vi må bli født av Gud. Så du skjønner, det er et guddommelig inngrep at du og jeg kan sitte her og være et tempel for den hellige ånd, og som vi ble minnet om dette som skjedde på pinsedag, og bli ikledd denne kraften. Som et, som et gjenfødt menneske, så har vi den hellige ånd. Men vi må bli utrustet og istandsatt og fylt av den hellige ånd, slik at vi kan ha emnet som vi hørte her, å prøve åndene. Ikke sant? Og du, det er et sånt rikt liv, det å være frelst. Og så kan vi ved nåde da begynne å bære åndens frukt. Det er ikke like lett som å få en åndens gave. For en gave, vet du, det kan du få der og da. Ja, tungetale for eksempel, det er en gave. Tydning er en annen gave. Nåde gaver i flertall til å helbrede. Kraftige gjerninger og så videre. Du, så det er sånn rikt liv det, å være en kristen. At vi må trenge oss inn på Jesus og bli fylt av den hellige ånd og istandsatt for himmelen. For vi lever i endens tid. Snart så vil det bryte ut en voldsom krig nede i Midtøsten, som kanskje menigheten vil se. Det vet vi ikke. Vi kjenner ikke morgendagen. Men salmen 83 kan du lese og lese den. Vi prøver også å finne ut de forskjellige navnene. Så er det 10 navn som nevnes der, og som er veldig aktuelt når du ser på nyhetskanalen. Så i dag, vet du, så bør du ikke ha så veldig mange bibelkommentarer om endetiden. Du kan bare slå på nyheten, og så kan du lese, og så ser du at det som Bibelen taler om, det skjer like foran dine øyne på skjermen. Veldig. Og vi, det er vel det at vi har det så nærme at vi blir nesten blind. Jeg vet ikke når tid du først eller sist hørte om menighetens bortrykkelse. For 10, 15, 20 år tilbake så var det ofte forkynt. Men nå har det snakket mer om Jesus skal komme til Oljeberget. Men det er noe som skjer før. Vi er gjenfødt til det salige håp. Og det er at Jesus skal hente sitt legeme. Halleluja, bortrykkelsen. Og den skjer i alle fall 7 år før Oljeberget. Ja. Vi skal fries fra den kommende vrede. Vi er ikke skapt til vrede, men til å unnfly den ved vår Herre Jesus Kristus. Og noen sier, ja det er riktig, men vreden det er jo de siste 3,5 årene av den siste 7-årsperioden. Og det stemmer. Men vi skal ikke oppleve noe av de 7-årsperioden, for det er Israels folk. Der i den trengselen så skal de søke ham,
og oppfylle løftet i Matteus 23, hvor Jesus sier til dem, «Fra nå av skal ikke dere se meg, før dere sier, velsignet være han som kommer i Herrens navn.» Og det skal de gjøre når de i en sånn trengsel som Bibelen kaller for Jakobs trengsel. Ved den dag, det i Jeremias 37, det ingen som den. En trengselstid det for Jakob, men han skal bli frelst fra den. Halleluja. Og det gjør de når de roper på fredsfyrsten. Da blir det fred. Åh, hvor verden lengter etter denne freden. Du kan lese i Romerbrev 8 at hele skapningen i smerte og sukker under byrden og lengter etter Guds barns herlighetsfrihet. Og det ser vi. Det ser vi. Men som sagt, når jeg ble frelst og du ble frelst, så var jeg åndelig død. Og Bibelen den taler da om tre typer død, som jeg tenkte jeg skulle si litt om. Og vi tar et utgangspunkt fra Johannes 5. Johannes evangeliet, kapittel 5. Halleluja. Det godt å være frelst. Amen! Jeg kjenner det. Gleden fyller mitt hjerte. Jeg får lov å snakke om noe som jeg har erfart. Det ikke teorier og læresetninger. Det liksom ikke noe som langt der borte. Nei, det nær ved. Jeg født av Gud. Hør hva det står her. Vers 24, Johannes evangeliet, kapittel 5. Sannelig, når Jesus bruker disse ordene flere ganger, sannelig, sannelig, så er det maktpåliggende han ønsker å understreke det og poengtere det. Sannelig, sannelig, sier jeg dere, den som hører mitt ord og tror han som har sendt meg, han har evig liv. Amen. Halleluja, evig liv. Han kommer ikke til dom. Legg merke til denne trøsten. Altså, hvis du tror på Gud Faderen som sendte Jesus Kristus, og du har tatt imot han, så har du evig liv. Og du kommer ikke til dom. Kommer ikke til dom. Men det har gått over fra døden til livet. Tenk det, dommeren selv, for dess fangene døde. Vi er forlikte og lever nå for. Fått et åndelig liv. Sannelig, sannelig, sier jeg dere, den time kommer. Og den nå, her i kveld, da de døde skal høre Guds sønns røst, og de som hører skal leve. De døde skal høre Guds sønns røst. Gjennom forkynnelsen så skal de som åndelig døde høre budskapet om Jesus Kristus, og når de tar imot budskapet, så skal de leve. Halleluja. Det har jeg fått oppleve, og forhåpentligvis alle her. Men vi ønsker jo også nå deg som kanskje ikke har opplevd og fått frelsesvisshet, at du skulle få lov å kjenne, å ja, dette vil jeg gi meg helt over til. Jeg vil tro på den her Jesus Kristus. Og som jeg nevnte, så betyr altså åndelig, eller død betyr, har tre begreper. Og den første, det den åndelige død, og så det den legemlige død, og så det den annen død. Den annen død. Så død betyr i Bibelen, Bibels forstand, adskillelse. Jakob sier jo det at like som legeme dødt uten ånd, slik er tro og død uten gjerninger. Legeme dødt uten ånd. Altså i dødsøyeblikket så forlater ånden legeme. Altså et skilsmisse. Adskillelse. Når det gjelder den åndelige død, så det en død som vi alle har felles på grunnlag av Adams død. Så alle vi som sitter her har dette felles. At vi var døde i synder og overtredelser. Men så ble vi, når vi sa ja til Jesus, så ble vi gjort levende med ham. Og opprest med ham. Og satt med ham i himmelen. Ja. Efeserbrevet 2. Veldig, veldig, veldig. Det som skjedde da. Og så har vi den, vi kunne jo lese det fra Efeserbrevet, for det så riktig. Det står da, nå der er frelst og det er ikke av dere selv, det er en Guds gave. Ikke av gjerninger, for at ikke noen skal rose seg. Men vi er altså en Guds gave, takk og lov. Men så har vi den legemlige døden. Den har vi også alle sammen felles. Ja, det er menneskets lodd, ikke sant? Det er en gang å dø, og deretter dom.
Men så må vi jo skyte inn med en gang her at det finnes nemlig et slektsledd av mennesker som ikke vil oppleve den legemlige død. Tenk det. Vi lever nå så nærme det som vi nevnte i stad, bortrykkelsen. Og de som lever når det skjer, da sier Paulus, for det var han som fikk oppleve å bli åpenbart dette med menighetens bortrykkelse. Det kan du ikke lese i endetidstallene av Jesus. Når menneskesønnen skal åpenbares, da er det synlig, da er det liksom lyner som skinner fra øst til vest. Da er det synlig for alle. Og det er hans kommer til Oljeberget. Da sier åpenbaringen 1,7 at hvert øye skal se han, også de som har gjennomstunget, og de skal gråte sårt over han. Nei, når Jesus kommer, så var det, det var Paulus som fikk åpenbart denne hemmeligheten om menigheten. Og i 1. Tessalonikerbrev, i det 4. kapitlet, og fra vers 13 til 18, så er det at Paulus første gang skriver dette. Og da sier han, jeg vil ikke at dere skal være uvitende om de som er sovnet inn i Kristus. Halleluja. For så sant dere tror at Jesus døde og stod opp igjen, så skal og Gud ved Kristus, hør nå, føre de som er sovnet inn sammen med ham. Hva er det som skjer? Jo, når Jesus kommer ned i lufthimmelen, så kommer de mennesker som har dødd i troen på ham, og som er borte fra legeme og som hjemme hos Herren, de kommer ned med ham. Men de mangler noe. De er der i herlighet nå. Jeg har jo noen som er gått foran, min far og min mor, og en datter som døde alt for tidlig, gjennom en mandeloperasjon og en komplikasjon, og så ja, gikk hun inn i koma, så døde hun. Jeg tror hun er blitt frelst, jeg husker jeg fikk det så klart når hun sto der med hennes legeme, så de andre sørget, og jeg sørget jo selvsagt også, men ikke således som de som ikke har håpet, så sa jeg, hun er ikke her, det er bare hylstre. Hun er flyttet hjem til Herren. Halleluja. Og jeg har noen søsken som er gått også. Men de som er i herligheten, de er på en måte litt ufullkommen. Ja, ja, for de mangler kroppen. De stunder efter sitt legemes forløsning. Barnekåret, vårt legemes forløsning. Og når Jesus da kommer ned sammen med, eller de kommer sammen med Jesus ned i lufthimmelen, så vil legemene deres bli forvandlet og gjort levende. Og så vil vi som lever og som er blitt tilbake forvandlet, og sammen med dem så rykkes vi skyer opp i luften for å møte Herren. Halleluja. Så det er et veldig, så det finnes altså, vi har alle sammen den legemlige død felles, men det finnes altså noen som har et løfte at de skal ikke gå dødens vei, men de skal bli forvandlet. Andre plassen som Paulus skriver 5 år etterpå, så skriver han til korinterne i det 1. Korinterbrev, og i det 15. kapitlet, og jeg tror det er vers 51 der, så sier han, se, sier han, jeg skal si dere en hemmelighet. Vi er alle sammen litt interessert i når det er hemmeligheter. Og nå kommer Paulus i Thessaloniken, så sa han, jeg vil ikke at dere skal være uviten. Nå sier han, jeg skal si dere en hemmelighet. I Thessalonikabrevet så var spørsmålet, du Paulus, når Herren kommer, hvordan vil det da gå med de som er sovnet inn? Men i Korinterbrevet kapittel 15, så var spørsmålet, hvordan går det med de som lever når dette skjer? Så sier han, jeg skal si dere en hemmelighet. Vi skal ikke alle sovne inn. Vi skal ikke alle dø. Men vi skal alle forvandles. Amen. I et nytt øyeblikk. Ved den siste basun. For basunen skal lyde, og de døde i Kristus skal først oppstå, og vi skal forvandles. Så denne kroppen her skal bli forvandlet og gjort til et himmelsk legeme. Vi kan godt lese fra 2. Korinterbrev, kapittel 5, akkurat den siden der. For den er så oppmuntrende og så trostyrkende. 2. Korinterbrev, kapittel 5. Og vi kan godt lese litt i kapittel 4 også. For der får du en veldig fin oppmuntring. Vers 16 der, i kapittel 4 i andre brev til Korinterne. Derfor mister vi ikke motet. Altså hvis vi ser oss rundt i dag, og hvis vi ikke var frelst,
så hadde vi all grunn til å miste motet. Hele verden jo i oppløsning. Det jo kaos på alle plan og alle hold. Det så grusomt at vi blir så overøst at vi blir på en måte litt avstumpet i følelseslivet, men tenk på all den grufullhet som skjer. Det ufattelig. Men vi har altså fått noe på innsida som gjør at vi mister ikke motet. Og selv om vårt yttre menneske går til grunne, så fornyes vårt indre dag for dag. Halleluja. Så vi må leve i fornyelsen. Dag for dag. For vår trengsel som kortvarig og lett, virker for oss en evig fylde av herlighet i overmål på overmål. Vi har ikke det synlige for øyet, men det usynlige. For det synlige varer en kort stund, men det usynlige varer evig. Med den evige, for, ikke en sang om Moses, med den usynlige, alltid for øyet, vil jeg litt Moses i striden holde ut. Vi må ha den usynlige for øyet. Og så kommer det i kapittel 5, vers 1. Fortsatt andre brev til korinterne. Vi vet jo at om det telt vi lever i på jorda blir brutt ned, så har vi en bygning som er av Gud. Et hus som ikke gjort med hender, evig i himlen. Her sammenlignes altså vårt jordiske legeme som vi nå har, som å være på telttur. Og vårt legeme som vi skal få ved oppstandelsen når Herren kommer, en bygning. En bygning, en bolig i himmelen. Vi leser videre. Og mens vi er her, sukker vi, fordi vi lengter etter å bli overkledd av vår bolig fra himmelen. Altså, vi vil ikke dø. Det ønsker vi ingen. Men å bli overkledd med den evige bolig. Halleluja. For så sant vi er ikledd den, altså vår bolig fra himmelen, skal vi ikke bli funnet naken, skal vi ikke dø, altså. Vi som er i denne hytta, nå er vi på hyttetur, sukker under byrden, for vi vil ikke bli avkledd. Vi vil ikke dø, altså, vi ønsker ikke det. Men bli overkledd, og det skjer jo ved forvandlingen, for at det dødelige kan bli oppslukt av livet. Men han som har satt oss i stand til nettopp dette er Gud som har gitt oss ånden som pant. Derfor er vi alltid frimodig, selv om vi vet at så lenge vi er hjemme i legeme, er vi borte fra Herren. For vi vandrer i tro og ikke i beskuelse. Vi er altså frimodige og vil heller være borte fra legeme og hjemme hos Herren. Og så videre. Takk og lov. Så det er fint å ha dette. For vi har, kanskje vi opplever å være blant den skaren av mennesker. Det er jo mange av oss som sitter her nå, kanskje under nærmest av Bibelen snakker om 70 år og med egen styrke 80, så vi kan jo, ja, vi vet ikke hva som skjer. Men det vi vet, at han har gitt oss et løfte. Det finnes noen som vil leve når dette skjer, og de skal ikke dø. De skal bli forvandlet, bli overkledd med sin bolig fra himmelen. Det kan godt det være oss, selv om kanskje noen er såpass gamle og opp i årene nå at nå kan de vente at de får kanskje gå litt i forveien. Men halleluja, selv om jeg skulle dø nå, så har jeg et løfte at de som lever når dette skal skje, de skal ikke komme i forveien. Nei, så da skal vi stå opp og så skal vi sammen rykke seg skyer opp i luften. Men så har vi dette alvorlige, den tredje type død, som er den annen død. Den har vi ikke alle felles. Nei. Det er bare de som ikke er frelst. De har den. Grusomme. Vi kan lese om den i Åpenbaringsboka, kapittel 20-14. Vi skal ikke slå opp, men tenk du at når Jesus døde, så var det for å kjøpe oss fri, så vi ikke skulle gå fortapt. Du vet, det er litt vondt å bruke det uttrykket helvete, fordi at det er et banneord. Men i Bibelen så er det et stedsnavn, på et sted. Det står at en vei er brei, og en port er vid, som fører til fortapelsen, og mange er de som går på den. Den port er trang også, den vei, ja, trang og få er de som finner den veien til livet. Men så veien er smal og porten er trang.
Men det er til livet. Men når du har kommet inn og fått livet, så har du kommet inn på en åpen plass, hvor det er hvitt og flott. Da har du kommet hjem til han far, vet du. Da har du fått livet, ikke sant? Og da er det, du kjenner du lever. Halleluja, så da er det ikke trangt og akk og ve og tungt og vanskelig. Det er jubel og seier og fremgang. Halleluja. Ja, halleluja. Midt i deres trengsel så var det ingen trengsel, for hans åsyns engel var med dem. Midt i ilv og ovnen så kom det en fjerde, like en gudesønn, og fridde de ut. Det eneste som brant opp på de, det var det som bandt de. Så hvis det er noe som binder oss, så må vi kanskje litt inn i ilden. Men halleluja, det er en lykkelig utgang. Så det er veldig. Så det å bli frelst er å få lov å komme hjem. Halleluja. Men allikevel så blir vi minnet om at det finnes en fortapelse. Et evig helvete. Du vet, et ufrelst menneske som dør i dag, det står at det oppbevares med straff fram til dommen. Så dommen, det er ildsjøen. Og det er den annen død. Og der står det at døden, det taler om kroppen. Og dødsriket taler om åndene. Så ved den store hvite trone, så blir altså de ugudelige på en måte forent med sin kropp igjen. Og får en kropp som er tilpasset fortapelsen. Og så blir de kastet i ildsjøen. Vi hører ikke så ofte tale om det, men det er en evig sannhet. Og det derfor Gud må vise oss det igjen og igjen, at alle de som vi omgås med, og som ikke er frelst, og som vi ber for å kjempe for, de er på vei dit. Går de ut av denne tiden uten å ha sagt ja til Jesus, så går de evig fortapt. Evig fortapt. Oh. Så det er bare den hellige ånd som kan vise oss det. Så for å ta dette litt sammen da, det som skjer når et menneske blir frelst, det han blir gjort levende med Kristus. Og jeg synes det er så fint det der med Kristus. Når vi hørte innlesningen fra apostelens gjerninger at de ble døpt i vann, ikke sant? Og tenker jeg på Romerbrevet 6, at vi ble forenet med ham i en død som er lik hans død. Så skal vi begraves med ham, og så skal vi oppstå med ham for å vandre et nytt liv. Så det å bli født på ny, det å bli forenet med Kristus. Det var en som spurte her på fredag, så sa han, hvor nær er vi kommet Kristus? Og så var det jo forskjellige, kanskje, svar på det spørsmålet. Nei, vi kan ikke komme nærmere. Nei, for vi er lemmer på hans legeme. Vi er en del av Kristus. Tenk det. Samme livet som er i Kristus, er i lemmene. Så vi har, Kristus er vårt liv. Halleluja. Halleluja. Så Gud må hjelpe oss at vi vinner disse som er på vei. Redd de som hentes, er det ikke det det står i ordspråksboken, som hentes til døden, altså. Så tenk du, denne prisen som Jesus betalte da han kjøpte denne vakre perlen. Halleluja. Lufttilførselen på Golgata stoppet opp. Min Gud, hvorfor har du forlatt meg? Hvorfor ble han forlatt? For at du og jeg ikke skulle bli forlatt. Ja, han smakte døden. Halleluja. Det står det i Hebreerbrevet 2, i det 14. verset. Eftersom da barnene har fått del i blod og kjøtt, fikk også han i like måte del deri, for at han ved døden kunne gjøre den til intet som har dødens velde, det er djevelen. Og utfri alle de som av døden var i trell om hele sin livstid. For det er jo ikke engler han tar seg av, men det er Abrahams barn. Halleluja. Amen. Så hvis du er en troende, så er du Abrahams barn. Halleluja. Og han tar seg av deg. Ja. Når det står at etter, liksom barna fikk del i blod og kjøtt, fikk også han i like måte del deri, så fikk han allikevel del i noe som var litt på utsiden av det Adams etterkommere fikk del i. For hans legeme, Det var skapt ifra himmelen. Det var ikke skapt av støvet. Nei, det ble skapt av Gud ved den hellige ånd i Marias mors liv. Et spesielt legeme. Det var det, den siste Adam. Og så vet vi, han går veien til Golgata og dør som den siste Adam. Og så står han opp igjen som det andre mennesket. Som hodet for en ny slekt. Og for å komme inn i den slekta som er Kristus slekta, så må vi bli født på ny.
akkurat som du kom inn i den første Adams fallende slekt gjennom en naturlig fødsel. Du gjorde ingenting for å bli en fortapt synder. Det holdt på å si fikk du av nåde hvis du kan bruke det sånn. Slik også, du kan ikke gjøre noe for å bli født på ny, annet enn å ta imot budskapet, gi Jesus æren og takke ham for Golgata. Da går du over fra døden til livet, fra Satans makt til Gud, og du blir en ny skapning i Kristus. Og så kan du synge med sangeren, dommeren selv for dets fangene døde. Jeg, eller vi, er for likte og levende for. Tenk du, en himmelvandrer. Tenk du, perle, en kostelig perle. Grunnstoffet er støv. Men denne smerten på Golgata gjorde at vi ble dyrebare i hans øyne. Han elsker oss så at han ga sitt liv for oss. Herre, vi takker deg for din nåde. Og vi takker deg for din oppstandelse. Og vi takker deg for din hellige ånd som du har sendt. Takker deg at vi lever i menighetens tid. Og vi har et salig håp at vi skal se deg som du er og bli deg lik. Hjelp oss, Herre, at du ser på verdenssituasjonen og forstår, Herre, det er ikke lenge igjen, så kommer du som kommer skal, og du skal ikke dryge, Herre. Takk at du ser resten av møtet i Jesu navn. Takk at du vil tre fram på støvet og blotte din arm og åpenbare din herlighet i Jesu navn. Amen.